Ok, vi ska bruka den inledningsoppgave som vi då ska genomgå nu för allt den är värt i forhold til struktur. Svært mange av dere, dere har kunnskapene, men det gjelder å bruke, å få det liksom inn i en sånn struktur, og vi skal bruke litt sånne hjelpemiddel for å gjøre det, for å si det sånn. Og det som er to hovedpoenger med, sånn er det hvert år altså. Og det er jo derfor vi er jo relativt tidlig i kursen, i hvert fall midtveis da. Så det er viktig å få dere på rett spor relativt tidlig, og det er to ting som slår meg her nå. Det ene er strukturen, på en måte, og hvordan dere strukturerer oppgaver, og særlig å bruke dette med påstander. Samtidig, for til en del av dere så har jeg sagt, tell antall ganger du har nevnt påstander. Sånn, for hvordan dette påvirker revisjonen, altså det, sånn at du har en internkontrollbeskrivelse, og så hvordan det påvirker revisjonen. Og det også er da viktig å få fram i oppgaver, nemlig sammenhengen mellom forholdet og revisjonen. Skal jeg ta ett? Ja, så er det hovedpunktet. Det er dette med å få fram sammenhengen mellom svakhet og revisjon, og en måte å få fram og tvinge en teknikk for å på en måte få opp det opp på bordet på, det er å bruke påstandene og tenke på hvilke revisjonspåstander er trua som en følge av dette forholdet i internkontrollen. Jeg skal ta ett eksempel som nesten ingen av dere, og nesten ingen i Trondheim, har sett. Det er ett forhold i internkontrollen som er ganske, eller ved internkontrollen, med rutiner som er ganske spesielle. Det står, og det er en liten uskyldig setning, hvor det står at prisene på varelagret, som brukes på varelagret, de oppdateres halvårlig. Det er et forhold. Er dere enige? Det er et forhold. Og så er spørsmålet, hvordan påvirker det revisjonen? Risikoen? Hva er det risikoen med det? Jo, risikoen er at du får en verdsettelse av varelagret som ikke er i samsvar med regnskapsloven. Og hvordan påvirker det revisjonen? Jo, det påvirker ved at påstanden verdsettelse er trua, og du må sjekke omfanget av den feilen. Hvor mye representerer den feilen i omfang, det må du kartlegge, for ellers så bekrefter et regnskap. Altså, det er jo et regnskap som prinsipielt ikke er i samsvar med regnskapsloven, men hvis feilen av den prinsippet er minimal, så er det ikke så nøye med det. Altså, du kan si at hvis du tenker at det varelaget skulle være verdsatt i 1 million, for eksempel på grunn av gjennomsnittspris, og så har det vært en prisøkning i løpet av året, og så kan du tenke at en del av det varelagret var verdsatt siste gang i august, for de gjør dette halvårlig, så ville jo det være verdsatt til en lavere pris enn gjennomsnitt hvis det var kjøpt inn mye varer i desember. Er dere med på den? Skjønner dere logikken? Da må dere, en konsekvens for revisjonen, det er at du må kartlegge den differansen. Og det er klart, hvis den differansen var 100 000, fordi at du har brukt en innmari lav gjennomsnittspris, en for lav pris, mener jeg, basert på siste oppdatering i august, så bør det jo gjøres en korreksjon her. Men hvis det var sånn at egentlig så var det varelagret etter din metode var 995, det var en liten feil, så har det ikke noe effekt på regnskapet, men du må gjøre jobben. Du må kontrollere effekten likevel. Skjønner dere poenget? Altså, en liten setning, det er et forhold medfører en risiko for feil. Risikoen er jo at det er en verdsettelse som ikke er samsvar med loven, men du må da, effekten på revisjonen din, det er at du må kartlegge den feilen. Og er feilen, altså, men du kan ikke bare si at feilen er sikkert ikke der. Du må på en måte dokumentere at du har tenkt på det. Og dette, et sånt tilfelle var ute selv, altså det er jo svært vanlig. Vi har vært gjennom akkurat det samme i forelesningene, men da var metoden som var brukt sist, altså du brukte hele tiden verdsatte hele varelagret pris på siste inngående faktura. Og det sa jeg er prinsipielt feil, men så kartla jeg på en måte at effekten var så liten at det går ok likevel. Er ikke godkjent? Nei, men vi skal... Vi skrev det bare som generelt om det, da. At det er forplantningseffekt. Ja, men... Ja, men... Ja, og det er bra. Du har fått kredit for det. Men poenget her er at
at det du vet at det feil. Måten de gjør det på jo ikke samsvar med lova. For de oppdaterer prisene halvårlig. Sant? Og det, la oss si at hvis du har kjøpt varer for 995 kroner per stykk da, i august, og så kom det en prisøkning til 100 i desember. Men du gidder ikke oppdatere, for det gjør det bare halvårlig. Det venter februar med å gjøre det. Det vet vi ikke akkurat om da. Men da blir det jo feil. Men jeg tror dette er en måte, det vi skal prøve å gjøre her, det er å se litt på, å sette opp en analyse. Altså, det er to ting her. Det er på en måte å få ta tak i feil og forhold i oppgaver, og så er det på en måte å få strukturert det på en god måte i forhold til en besvarelse. Og hvis dere vil se noe, så ser dere den besvarelsen min. Den er i henhold også til, jeg har brukt påstandene innmari mye, og så har jeg brukt den oppskriften min. Husker dere den oppskriften min på påstandene? 1. Analytisk. 2. Testa kontroller. 3. Husker dere den? Hvis dere ser på den besvarelsen dere har foran dere, så har jeg brukt den oppskriften. Systemat. Helt. For at det skal være til hjelp for dere. For å gjøre dette, setter jeg her en liten sammenheng, så skal jeg sette forhold, og så effekt på revisjonen her. Så skal vi ta, nå har jeg tatt ett forhold da, jeg kan godt ta det med det samme, men jeg skal ha et lite mellomrom her. Jeg skal ha et lite mellomrom først. Og så kan vi ta den jeg nettopp nevnte. Halvårlig oppdatering av prising, pris på varelager. Risiko, altså det er ikke alltid vi trenger å gå via risiko eller sånn, men det er jo greit da. Risiko er varelagerverdi avviker fra regnskapslovens regler. Dere skjønner den? Effekt på revisjon. Kartlegge omfang av feil. Jeg tar den først, for det var nesten ingen som hadde den med. Eller var innmari få, da. Skal jeg bare ta noe trinn for trinn, det var her. Men ser dere at... Ja, og så tenk nå to ting, som jeg har sagt i hovedfokus. Det er at dere må få fram sammenhengen mellom de to. Sammenhengen mellom forholdet og revisjonen. Og så bruk påstandene. Tenk påstand. Det er mine to budskap knyttet til det her. Ok, for det første, du er revisor og franchise-kjede, altså tenkte Jernia eller Kitchen, ikke nok sagt til Kitchen nå, ikke så inne i det her nå, produkter der, men tenkte for eksempel Jernia da. De har jo mye sånn kjøkkenutstyr, har de ikke? Sånn, Jernia sentralt i Norge, og så har du Jernia Molde ligger inn på storsenteret, sant? Og så de der med kjøp inn varer automatisk. Ok, og så videre. 7 ansatte, dagleder og 6 medarbeidere. Dagleder også en mindre aksjepost. Og da er jo en del av dere som helt... Det er et relevant moment, ikke sånn nødvendigvis et innmari hovedmoment, men et relevant moment at det er en risiko for at vedkommende ønsker å pynte på resultatet, fordi at du har en aksjepost. Nå vet ikke vi ikke hvor stor den er. Det står en mindre aksjepost da, så det er ikke sikkert at motivet for resultatmanipulering er så stort. Men det er greit nok, det er relevant å ta med. IT-registret består av blant annet kassesystem og lagerstyringssystem. De er integrert slik at registrert lagersalg i kassen automatisk oppdaterer lagerstyringssystemet, og så tas ut. Dere skjønner jo hva dette er, det er på en måte en strekkode eller noe sånt da. Og så står det, det er ingen tilgangskontroller, hverken til kasse eller lagersystem. Jeg setter et strek her igjen, bare for å markere på en måte at det er et nytt punkt, for vi må skrive litt tett der, skal vi få med alt. Ingen tilgangskontroller. Hva er risikoen der? Altså, nå tar jeg punkter, så skal vi strukturere det her slik som dere har i løsningen. Hva er risikoen her? Ja, det er jo uautorisert. Autorisert. Tilgang, bruk.
Hvordan kan du sjekke ut omfanget av det her? Hva slags effekt kan det ha på revisjonen? Som noen av dere har faktisk, det er jo det at for eksempel gjennomgå logg. Er det en annen måte å sjekke ut om det her har medført store ting på? Liksom sånn sjekke ut, har det her, ok det er en risiko, men har det her medført noe av det? En måte å sjekke ut, i hvert fall om det er stort omfang på, det er jo en analytisk BFO. Sant? Rett og slett. Det første jeg vil ha med på her, også en annen grunn, særlig på grunn av måten de verdsetter var, eller på grunn av at de kastet pakksedlene, det kommer vi tilbake til, så blir jo varelaget viktig, varelagetellingen viktig. Og da, det første jeg vil kaste meg på her, det er å beregne en bruttofortjeneste. Bare se, ok, her driver de på. De påstår at her, det er ikke noe problem, fordi at varelaget stemmer. Er det sant? Så ikke. Da vil jeg virkelig kaste meg på en, så jeg beregner bruttofortjeneste og se om dette virkelig stemmer. Men ok, det var en liten forskuttering. BFO her. Så står det, butikkene i franchise-kjeden har alle tilgang til moderne kjøkken sitt ordersystem på internett. Her er lagt inn skrittsperre for den aktuelle kunden, og ordren blir ikke akseptert dersom det medfører at kredittgrensen overskrides. Ja, det er jo slik sett en risiko i seg selv, for tenk deg at du har gjort innmari mange innkjøp, og så oppdager du at den nye ostøveren er en suksess, sant? Skulle gjerne bestilt flere av den. Men så har du gjort så mange innkjøp siste uka at du har gått over kredittbæret, så kan du risikere at du stoppes på et godt kjøp. Så det er en risiko, men det blir litt søkt da. Men i kjøkkenglede foregår bestillingen slik at butikkens egen lagerstyringssystem automatisk kobler seg opp mot moderne kjøkken når lagret har nådd minstegrensa. Har dere gått på logistikk, så har du noe som heter Wilsons formel, eller ikke? Har dere klart det? Det er på en måte at du har en sånn... Ja, det ligger inne som minuslager i hvert fall. Forutsatt at ordren blir akseptert, går den automatisk videre til moderne kjøkkens lagersystem. Ordren skrives deretter ut av lagerpersonalet og danner grunnlag for plukking av varene. Ja, daglig leder, ja, ok. Men det som vi ser her, er jo automatisk bestilling. Hva er ulempa med det? Risikoen er jo at det er ingen vurdering. Ukrans. Nemlig ukrans. Vi kan risikere, altså det kan jo hende at ok, hvis ostehøvel var en suksess da, sant? Og så har vi solgt mye av en, og så har vi gått under minuslagret, men så vet du at nå er det ikke flere ostehøvler for solgt i Molde, sant? Vi bør egentlig ikke bestille flere. Vi har fem igjen på lager, og så når vi har nådd fem, så bestiller vi nye 50. Men vi vet at nå er markedet i Molde mettet for sånne ostøvler. Vi får ikke selv 50 til. Sant? Og da, det er jo fordi at her er det ingen vurdering, menneskevurdering, det gjør ikke maskiner. Og da har du helt kurant, som du sier, helt korrekt, ukurans, risiko for ukurans. Og da blir det jo viktig for det som revisor å gjøre en ukuransvurdering. Selskapet har en type bestilling, som gjør at det er en risiko for at man feiler bestillingen, og som medfører økt risiko for ukurans, da sier jo det seg selv at da må du som revisor gå gjennom her og vurdere ukuransen. Det blir et viktig poeng for det. Det som også skjer er jo at, ok, hun kan daglig leder, kan den hver tid gå inn i ordersystemet og følge med hvor bestillingen har kommet. Hun har også mulighet til å gå inn og overstyre bestillinger fra lagerstyringssystemet, dersom det er behov for det. Men så kommer jo da det store, og jeg må jo si at i neste avsnittet her, det er her det ligger mye som å ta tak i. Og det er her det ligger mye på en måte hvor du bør få fram hvilken effekt har dette forholdet på revisjonen. Det er det som er viktig. Det blir litt som norsk stil sant, på videregående. Les oppgaver, svar på alle spørsmålene. Redegjør for om og ta stilling til og drøft til slutt om det kunne vært alternativ måte å se det her på. Altså sånn, da skal du ta alle tre altså. Og litt sånn her også. Når varene mottas for kjøkkenglede, tas de hånd om av en eller flere av butikkmedarbeiderne som sørger for å plassere dem på riktig sted.
Varene følges av en pakkseddel, men det har tradisjonelt vært så få feil og avvik i forbindelse med varekjøpet, slik at de nå helt har sluttet å kontrollere varene mot pakkseddelen. Altså ingen kontroll, fysikk, kaller jeg det, fysikk versus pakkseddel mot pakkseddel. Og der sier mange ganger at dette er jo en stor risiko, for det kan bli feil. For at du kan ha bestilt, pakkcellen kan si 10, og du mottar bare fysisk 8. Og så feil, dette er jo risiko, stor feil i VK og varelager. Og hva er effekten av dette? Hva er effekten av dette? Det tar så mye plass her, men jeg tror ikke kan legge den ned, men du ikke skal begynne å bryte mer her. Ja. Hva blir effekten på revisjonen? Varelagertelling. Helt sentralt. Varelagertelling er helt avgjørende. Og det er klart også effekten av det her er jo, som I også sa I stad, her vil jeg ganske fort, på grunn av svakheten her, sjekke omfanget, så vil jeg nok ganske fort hive meg på en bruttofortjenesteberegning, for å se om det de påstår stemmer. Og så vil jeg være innmari spent på også om det mye feil I varelagertellingen. Ja. Ja. Hvis det feil, veldig mye feil nå I varelagertellingen, ja. Da må du vel kunne med en si noe, så kan du si noe av sånn. Nei. Da må du prøve, ja, altså, og det kommer tilbake til, men det godt at du sier det. For da må du kartlegge omfanget. Ok, og det, altså, hvis, det her hvis det mye da, så kan det faktisk være det at du sier at du avgir en revisjonsberetning og sier at her så stor usikkerhet at de kan ikke konkludere. Det faktisk tilfellet, og det har jeg med I besvarelsen. Men vi ikke kommet dit enda, for vi skal senere om en par ganger skal vi se på revisjonsberetning, hvordan du skriver revisjonsberetning. Og dette her, hvis det her Her det så stor avvik at her har jeg ikke kontroll. Jeg klarer, altså, I prinsippet da, så kan du si at, det kommer vi tilbake til, men hvis for eksempel her det så usikkerhet, og her, vi klarer ikke å gjøre noe med det, toget godt, for at hvis vi skulle gjort noe med dette, så må det vært gjort I fjor, da avgir du en revisjonsberetning, hvor du sier at du kan ikke uttale om regnskapet, men du sier ingenting om det bør fastsettes eller ikke, for det kan ikke gjøres noe bedre. Hvis du kommer til en konklusjon, ok, her dette her ille, jeg kan ikke utarme det, men hvis selskapet nå går igjennom, går tilbake og gjør en bedre jobb, og kan egentlig få fram et mer sikkert regnskap, hvis de bare gidder å reparere alle de feilene som gjort, da avgjør den revisjonsberetning, hvor du sier at du kan ikke utarme det, og så sier du at regnskapet bør, og gitt at de ikke gidder å gjøre det likevel, så sier du at det bør ikke fastsettes, for da kunne de ha laget et bedre regnskap. Men hvis det sånn at her ikke noen mulighet for å gjøre noe, for toget godt, da det usikkerhet, altså da sier du at du ikke kan kolludere, og så sier du ingenting om fastsettelse. Men hvis det sånn, hvis du kunne reparert regnskapet, men selskapet ikke gidder å gjøre det, da sier du bør ikke fastsettes. For å markere at de burde egentlig ha gjort en større jobb her. Jeg har I et tilfelle selv spekulert I det der, ja. Men det var noe helt annet, men det var snakk om å dokumentere en aksjepost I London, og da måtte vi en tur til London for å liksom ordne opp I papir og sånn. Og da sa jeg at kanskje du bare heller tar et forbehold om den posten. For det forbeholdet har ingenting å si. Det koster en 10-20 000 å ta en tur til London, og det forbeholdet har ingen interesse. Det forbeholdet kostet oss ikke 20 000 kroner. Og så ble det til slutt revisjonsberetning uten forbehold likevel da, men det en annen sak. Men ja, så da, men vi kommer tilbake til det. Men det et relevant spørsmål altså. Ja. Ja, men inne på kontrollrisiko her, sant? Altså måten de gjør det på her, altså at de kaster pakkseddelen, det jo en kontrollrisiko. En manglende kontroll gjør at en stor, på grunn av kontrollsvakheten, så det stor risiko for feil I varekjøp, varelager. Så det her kontrollrisiko. Alt sammen som nedover der, eller det? Ja, dette kontrollrisiko. Alt her kontrollrisiko, ja.
Du kan si iboende risiko. Det risikoen for eksempel at du i en bransje der det hele tiden svinger med moter og svingninger som gjør at det en stor iboende risiko i bransjen for ukerans. Sant? Og så spørsmålet, har du da et system, internkontrollsystem som håndterer den usikkerheten? Det går på kontrollrisiko. Så alt det her kontrollrisiko. Okay. For det er risiko som følger svakheten i internkontrollen. Ja. Okay. Så bare, ja? Når du setter opp sånt skjema, så er det for meg så er det ganske greit å gjøre det sånn. Ja. Altså, i stedet for å sitte og skrive på en måte. Ja, ja. Ja, Ja. Ja, vi jo det jo litt forskjellig hvor folk hvor verbalt folk innrettet, for å si det sånn. Og det altså hvis du kommer fram momenter og sånn så nei, så har ikke noe å si. Det er klart det men du bør ha en god struktur da uansett om du gjør det på en eller annen måten. Ja. Nei da, det er klart at her får du jo fram og det er klart at jeg vil jo si at når vi får opp den matrisen her nå til slutt, da, så har jo vi sikkert flere punkt enn den fleste studentene har. Og det er klart at da er det så mange punkt her at da får du kredit for det, selv om kanskje strukturen eller en verbal beskrivelse også kunne beskrive på en god måte, da, for å si det sånn. Men vil du ikke ha sånn struktur? For meg, nå, akkurat her nå, så er det her en hjelpeoppsett for å skrive ut. Da. Men... Altså, det er klart at spørsmålet er om du rekker det til eksamen, da. Altså, men det her, altså poenget når jeg har gjort det her nå, så er det så mange gode poeng her. En mer disposisjon, kan du si. Ja, for jeg har tenkt det sånn nå, som en disposisjon for å skrive ut. Ja. Men det er klart at hvis du har dette her, så har du jo på en måte presentert poenget. Men du burde kanskje skrive noe rundt det i tillegg, da. Altså, så kan du si for eksempel sånn, det er ett poeng jeg ikke har berørt enda. Og som er grunnen til at jeg har det åpne der. Det er mange av dere som ikke har med det ordet. Nå gjorde jeg... Hva er dette for dere? Angrep, sant? Nå har jeg skrevet først da. Da skvattet vi trodde jeg vi går. Sånn, altså angrepsvinkel. Hvilken angrepsvinkel vil du bruke her? I et selskap med denne kontrollen her. Og her har du det du nevnte, sånn kontrollrisikoen. Hvordan er kontrollrisikoen? Så mange svakheter som vi kommer til her da. HR er høy, og det vil si at du gjennomfører kun substanshandlinger. Det er ett lite unntak, kanskje, som vi ikke vet noe om. Det er når vi kommer til varelagertellinga. Og det var en av dere, her, som hadde en briljant måte å skrive på. Hvordan skilte mellom test og kontroller og substanshandlinger. For det er klart at når de kommer til varelagertellinga, så har vi jo ingen indikasjoner hvor flink de er der, for det kan godt hende at de der har et sånn, i og med at de har kastet pakkcellene, har et godt opplegg som gjør at du kan teste sjekke om de er gode, om de har organisert og god varelagertelling, og på en måte teste kvaliteten på det, eller om du bare sier at nei, her må jeg bare være med og telle selv og gjøre substanshandling. Ja? Regnskaps? Ja. Ja, det kan du også gjøre. Det kan du også gjøre. Og da får du litt arbeidsdeling der. Så det, ja, det kan du. Men hvis vi tenker oss på lagertellinga, så kan du har to alternativ. Enten på en måte at du sjekker, altså de påstår at de er gode til å telle og har dette organisert og gjør dette skikkelig, for her legger de sjela seg i. Eller så sier du at nei, her, i og med at de kaster pakkseriene, her må jeg være til stede selv og gjennomføre en substanstelling. Skjønner dere forskjellen? Da må jeg rett og slett selv brette opp og være med og dekke et stor del av varelagret selv, for at her vil jeg virkelig se at det varelagret er her. Kontra at du sjekker kvaliteten. Men ellers så er nok dette her, generelt høy KR, gjør nok at du vil velge en angrepsvinkel som er basert kun på substanshandlinga. Er du med på den? Så det er noe litt innledningsvis. Ok. Men gjerne bruker bare matrisen. Altså, det er klart at har du disse poengene her, og i tillegg også tatt dette med påstandene, så er det jo. Men jeg ville nok også, la oss si innledningsvis, skrive noe sånn.
som vurdering kanske sagt att alltså inleda och sagt att här är internkontrollen såpass eller såpass dålig, kontrollrisken är hög. Kun substanshandlingar och effekten av de svagheter jag funnit och nej ursäkta de svagheter alltså svagheterna i internkontrollen funnit och hur de påverkar revisionen är uppsummerat i denna matris eller denna översikt här kolon och skulle ha haft detta här och skulle avsluta och sagt något till slut då. Så det hade gått bra där alltså. Men du måste ha lite sån inledning runt då. Inte bara gå rätt på. Okej, men ska bara fullföra momentet här för det här är det liksom i stridens kärna när sagt och så kommer lite tillbaka till det regnsaföringen här efterpå. Och så står det fakturan ja, så står det prisen finns ett eget prisregister som uppdateras halvårig på grundlag av priser för moderna köken AS. Den har vi aldrig tagit, sant? Och så kommer nästa. När det gäller fakturan mottas som regel ukentligt och blir attesterad av dagledare för det uppbevaras i en egen ringperm i påväntad bokföring. Förhåll attestation. Vad innebär attestation här? Hä? Ja. Godkännelse. Ja, var han godkänt då? Ja, jag checkar det. Checkar han verkligen det? Boxen det kostar, sant? Mitt spørsmål är först. Alltså en del av er nu ska jag inte vem och var och allt sånt, men alltså det har en tendens till att skriva en sån uppgave och så beskriva hur den internkontrollen borde ha varit. Och så ser man löser man besvarelsen från kökengleder. Det som är viktigt här är att du kan bruka case, bruka information i case istället för att redogöra för hur det generellt skulle varit och kanske inte nämna kökengleder helt tatt. Men vad bör i hvert fall en sån attestation inkludera då? Det kan vara grett att ha det som utgångspunkt. Mottag, sant? Enig. Och pris och uträkning. Pris och betingelser då uträkning ska ju det. Visst du kan huska den lista jag satt upp över kontrolla i en intern kontroll eller handlingar i en inköpsrutin så var detta den viktigaste alltid sagt. Den, han som godkänner ingången faktura, han sitter med det allra viktigaste. Det viktigaste. Här är det meget rundformulerat att attestera står inte men det står inte vad attestationen innebär. Det vi i vart fall vet det att attestation omöjligt kan ha checka mottag kan medföra checka mottag. Är du inte enig? För att packsedeln är kastad. Han kan ha checka men så heller ingenting om pris och det bör också göras då. Okej. I och med att det är gjort. Vad är logiken då att du må göra? Jo, du må kompensera. Du må kompensere for dette her, fordi at det ikke er gjort. Er du ikke med på det? Hvilke påstand er det som da er trua når han ikke har sjekket mottaket? Altså, han kan umulig ha sjekket mottak på inngående faktura. Eksistens. Ja, hvis du hvis du tenker varekost nå. Ja, jo, du kan si eksistens på varelagret. Ja, det er helt bra. Varelager, eksistens og varekostnad. Når han ikke kan sjekke mottak, så er påstanden gyldighet, sant? Trua. Og når han ikke har sjekket pris, så er jo påstanden nøyaktighet her, og verdsettelse som vi tok der oppe på varelager, trua. Men da må vi gjennom substanshandlinga gör den jobben som han inte har gjort och pröva få checka en del ingående faktura för gyldighet och pröva checka små checka en del priser på fakturan är korrekt. Kan checka mot registrering av varulager. Ja, på mottaget. Vi har ingen packsedel, men vi kan se att den ingående fakturan
har resultert i en inngang på lagret. Så det en hvordan det her påvirker revisjonen. Fordi at det påvirker revisjonen på den måten, at den normale måten å kontrollere på er inngående faktura mot pakkseddel. Men i og med at pakkseddelen her er hevet, så blir kontrollen inngående faktura mot registrering i varelagersystemet. Ja, ja, den kan, ja, og da er det tilbake til varelagertellinga som kompensering der igjen. Og så gjelder det pris. Han har ikke kontrollert pris. Da må jo vi, når vi velger ut en del inngående faktura for kontroll, så må vi sjekke prisen da, fordi at han ikke har gjort det. Sant? Høy kontrollrisiko. Da må vi ha lav oppdagelsesrisiko. Kompenseres gjennom økt omfang av substanshandlinger. Det kommer litt klarere frem når vi ser på besvarelsen og utskrivingen av den. Skal vi se. Så den, altså, du kan si at her er det en innmari svak internkontroll av inngående faktura, som gjør at vi må kompensere med egne handlinger, den biten der. Og så kommer, skal vi se, ja, så har du dette med direkte belastning av kjøkkengleder. Det er jo i seg selv, altså jeg bruker jo å si det, har du en god, internkontroll knyttet til godkjenning av inngående faktura, helt frem til inngående faktura, og at det kun er inngående faktura som blir bokført, og at det kun er inngående faktura, godkjent inngående faktura som blir betalt, så er egentlig ikke betalingsrutiner noe risiko. Men her er det for så vidt da, for at vi har jo, den blir jo automatisk belastet betalingen av leverandør, og det er jo en risiko, men det vil jo egentlig da vise seg på kundereskontroen, eller på reskontroen da, hvis de har trukket for mye og sånn. Og så lenge du på en måte har en grei relasjon til dem, så er jo det en mindre risiko. Ja. Ja, de ja, mistet likviditetsstyringen der, ja. Slik at plutselig så tar på en måte rett, dagen før lønningsdag, så tar leverandøren seg til rette og tar en betaling, og så har du ikke penger til, ja. Ja da, det er sånn praktisk risiko med det, det er helt korrekt. Så det er flere momenter å trekke inn her, men så du kunne ha trukket inn også en del risiko knyttet til dette med betalinger. Men, eller automatisk betaling da, remittering som det heter. Men det er klart at det som er fordelen er jo at du har på en måte oversikt for at det blir jo bokført mot leverandøren. Ja. Er det et problem at du daglig leder kan gå inn og overstyre bestillingen, og samtidig at det er hun som på en måte godkjenner eller assisterer? Ja, det kan ligge noe der. Ja, det kan det. Ja, det kan ligge en risiko der, ja. For at hun kan manipulere litt og holde tilbake og kanskje øke bestilling og kanskje ta noe til seg selv. Det Og dermed så blir også sånne ting som bruttofortjenesten viktig, og så blir også sånne ting som varelager viktig. For da vil ikke, hvis du har bestilt noe til seg selv og tatt varen, så vil ikke varen være på lagret. Dette med, bare til slutt da, før vi tar pause her, dette med regnskapsføret er jo i seg selv egentlig positivt, for det medfører jo økt arbeidsdeling. Så at du har en person til involvert, du kan godt hende at hvis det skjer noe, at han da vil oppdage at ting er feil. Litt avhengig av kvaliteten på regnskapsfører. Jeg tar med det som en parentes i den løsningen. Men da tror jeg passer bra med pause der.